Jeg vet slett ikke hva jeg skal ta så om. Men for å gjøre litt innslag likevel. Vi er ferdig til Amerika for ikke dagen. Jeg tror ikke måneder. Jøkken Danmark, og så til New Jersey. Så sur til Atlanta, og så nord til Chattanooga. Og jeg røyser faktisk, jeg tror ikke det så galt til. Til at flåfærd til Amerika, og så jeg må fære bort ur Danmark. Jeg kan ikke fære jøkken Paris eller Amsterdam eller noe. Til at det skaper bare komplikasjoner. Det grøyer at det føres bort fra Danmark til Amerika. Så i samband med det covid og det. Så jeg sov i øyne natt i Chapmanhavn. Flikk vi så over til New Jersey til Point Araka, New York, hinmena ånda eller skjeggvinn her Point. Man ser ivra her. Så vi øyne natt her, og så morgen etter tar ferie til Atlanta. Og så kommet til Chattanooga i Tennessee, halvgån troi, 1. mai, eller 2. mai, for her fra 30. april. Ja, og konan hun hevda godt. Det gonger bare vel. Hun finner ikke tver kemobehandlinger, skal få det 3 nå. Sust i hessar vikene. Men hun mist håret og alt det, og det teker på. Men vi trykker at hun og vevner til virkelig at hun får klare det. Så at hun arbeider ikke, men trykker. Så at hun får halva løn med at det stender på. Og her det så det ikke sånne sosiale ordninger som vi tar her. Det ikke sånn at sjukhuset betaler alt, eller sjukhusverket betaler alt. Selv når tryggjaver og alt det der, så først du himmelhøye råkninger. Råkninger for hessa skanningen, for hessa behandlingen, handanlakna, død. 5.000, 20.000, 2.000, og så lukka av det trygging, så det tryggjaver ganske flere tryggingar. Og lukka av først du himmelhøye råkninger. Ja. Man kan ta som det, men det får ikke ta som. Det tror ikke ta som. Ja. Det går vel ved rettlesing. Det faktisk grunden til at jeg ikke gjør sånn noe innslå nå, siste måneder til at jeg vil simpelthen kasta meg om i Bibeln ordentlig, altså. Morgen og kveld, for jeg får det livet, jeg vet ikke om det. Blev livet i år en gang, jeg vet ikke, det ser ikke sånn ut, til at det ble via være, ikke ordentlig livet, altså. I fører jøkken Nye Testamentet, nu fører jeg atter jøkken til, og her stadigvæk onker ting som jeg iverst i sørste fer, og nu som jeg føler det var, nei, hatt må gjerast. Og så må jeg øyne for jøkken gamla, øysene jeg træt. Men ta skuldt der kommer jeg mal. Hvis jeg tar ikke ferie jøkken alt øyne for at træt, allikevel. Så at man kommer bare til å ta nye støv at til nekv bedre at ta i det for til prentinger, om det i 22 eller 21 til lukka mykje, altså 2022, at det ta ordelige og i ordan ta det fer. Så husker jeg første Nye Testamentet til Luther, det kom ut i 1522, september 1522, og ta i, hvis nu først King James nummer 2, altså, som faktisk en mer så sånn funn en mer endelig bok, endelig utgave av First King James. Vi nekvum funnpussingen. Hon ikke atterkjennelig, men hon negv bedre.
negv smittligare og så sånn. Ja. Og jeg kommer til å ta om hva jeg har gjort og alt det til. Jeg kommer også nok å legge en utførlig rettingarlista. Alle disse tøyene siden 2016, 16, tar man begynner i at få inn på seg teksten 18 og første prenting. Så har det vært arbeid sånn her at jeg rettlyser i iPadet, i iPadet, og alle rettingar skrasetter hva det vær og hva det brøtt til. Hva det vær, hva det brøtt til. Hvert vers, hvordan de tror for årene var, og hva de tror for årene nå, hvordan de nå lever. Simpelthen for at det skjelfest, og til alt gjørst sera omhyggelige, og vi har noen rattlesere som ikke vil nevnes, men han hever så trolig etterhukt alt, og kan at det rætt gjørst. Så det veldig godt. Ja. Medan og konan som har vært her vidtjærme, så ringte telefonen. Det var trutje menn ville snakke med meg. Ta ringte flere for når jeg hukte slærte nummer og kjente ikke, men så også jeg, la meg ringe atter. Det slett ikke alltid at jeg ringer atter. Jeg har hatt sånne kjedelige opplevelser jeg faktisk ringe til min. Men jeg følte av meg, jo, la meg ringe atter. Og hva var det til? Nå, det var trutje menn som satt og pratet og hadde drutje og var bundet av rustrekka. Men hadde lust etter meg, så det der. Og så du her og tåsa, og tar lust av og til, kanskje, jo, og synder etter meg først. Og hadde omkring spårningar ditt og datten, og jeg tåsa så vidt der en 25 minutter. Og det korte vel. Kilo i oss, det var ærlige. Og det var en som var talsmæver, tjadamon, og hinner så til 18-4. Og så kjente jeg av meg, vi kunne ikke bare legge av, jeg må be for dem. Så jeg rett i hånden opp, tjekket det fram, og be ærlige oppe, og så som kjente med løtten. Og så gikk han i 2 veker, da jeg hånden for en sted, at så en leier der, så kjenner jeg av meg, la meg skrive et lett nummer her som ringte. Hvordan det nå stendte til og så vidt. For ikke nevna, helst ikke hver der er fra, eller noe som helst. Der skal man lukke som være seg som til 4. Da jeg har skrivet, så kommer et sms etter at stendte vel til. Han har vært en tur opp i hirðanum og tåsa vi herran og bie og ditten datten. Og så ringte jeg til han sier, nei, han er ikke drukket så gjerne vidt at du bie sammen. Han er simpelthen han fortalte meg til at han er vært omvendt som ble unger, var så kommet ut i alt mulig kjeiligt for en drekka, og har ikke finnet fauta seg. Og var nu i 30, høgt i 30, og yngste at komme atter, og yngste å få et nær og tatt forhold til herren. Og ja. Og så, men ja, så vi tar det godt prat, og han sier til at han det har kommet vent i. Han haft et møte ved herren, hvordan akkurat hvordan det har vært, jeg vet ikke, men han har valgt nå å fylgja herren. Han sier til at han har ta jeg var omvendt som ung, så var han blevet doktor og alt det her, men og visste til at herren var der, men tingene var ikke ordan.
tingen var kjørta. Han visste til at han måtte fylgja Herren Jesus og tekka krossen opp og fylgja honom. Ja. Så gonger en halv måned. Og vi skulle hittast og han skulle vi skulle snakka saman sort, men gonger en halv måned og jeg har jo ikke fra honom. Og jeg husker at nu han snava ut. Han atlega kommer vid til husmøte. Jeg skriver nu husmøte lærerkvall, det kommer vi, men jeg har jo ikke fra honom. Men nu ringer han en dag og sier til jeg fikk en chans for til Norra vi olje eller supply-båte, og har så vært vekk, tog jeg kjørt fra meg, men jeg har det godt. Og jeg ble lurt etter, og ditten datten, og lurt etter husmøten, og lurt etter forskjellige, og lese daglig, og bya. Og jeg sier vi at det er viktig at du som nøy omvender sånn at du finner akkurat andalt heim, at du ganger ångstene og hever samfunnet vi andre, det er veldig viktig. Så hadde han egentlig opplyttende søva. Så fortalte de meg at jeg minnes det enn, at tar at du skriver til munnet 2011 eller 12, 12. Vi er trudger, så går det som trudger. Vi er trudger som blir lurt etter, og alt det øyla stått til lurt etter, og så skriver jeg der om det. Øyne av dem har skatt knæje, og skulle de opereres, kan du bya for tog. Og jeg fer så ikke herren, her jeg ser trudger, og jeg forstår å ta over ballar her, men her er møter man, og her er vismar hva vi som knænen, og ta i bygge for knænen, så nester holder jeg ande vimme. Og høyre knæt vorst, og jeg minns ikke om det var 8 år eller innan, men jeg kunne så skrive atter til der, og lyse akkurat hver dette vær. Her det, innanfor framalia, her det. Og jeg skriver bare, ja, jeg skal be for at Herren grøyer han her innanfor knænen her, høyre knæ. Da har det bare sagt anna knæje. Jeg kunne si hver knæ det var, hver av knænen det var. Og jeg spurte der, passer det som sier, jeg har det ikke at fra dem. Og nå disse sånne trutcher som ringte til meg nå, 20 år søttene. Eller 90 år søttene. Og jeg spør der, ja, det var vi som skriver, vi skriver henne fortalt henne, og det var om til at øyne skatt knæer skulle opereres. Var det tid? Så spør jeg, og at det her som jeg sier, hver av knæene det var, passer jeg da? Det passer jeg. Det var blevet så kjelker av tog. Hvordan jeg kunne si hver knæ det var, og hver av knæene det var. Jeg tar bare en be for seg. Bare en be for henne, og be. Og ja, så det har sett så spår, det har omkant kunne glemt det, og tog jeg har der lusta, og tog jeg har der at det er nå, ja. Men så sier vi han, passa nå på, det var 2 omvender og hinner ikke, passa vel på at jeg tid ikke sammen og torrare premissen, så at tør støyre samverene. Men styrste nekv i årene, by daglige og les daglige og have samfunnet omtrykkvande. Og være det, ta du først sammen vid tøymon, at det er så kjøtt å snava. Det er så kjøtt. Der sier han, ja, det følte han, og han er i langt at det her tidje til stov at ikke være samma vitamin, alltså. Det var bara lojka, inte fortjändalig, slett inte, men bara så att han kan vittna och bära dem ett år och annars inte vara för en examen. Det är öjla viktigt.
Tog att man ska bara snava ögonen för att snava man så man efter här och så för djävulen säger ögonen hick nu snava det att du kommer aldrig att klara det här. Jo, vi heliga andans hjälp så måste du renna, du måste renna som om här är en som är efter där som är där grammor och hvis du inte renner undan så han så teker han det. Det stendur tja Peter 5:8. Djävulen gånger som en leiva och löjder ett som man kan glöpa. Goeth about like a lion. Goeth about like a lion, ikke? Ja. Börja nu. Peter. Ja. Ik. Sådan, förra Peter 5:8, det som säger, ja. Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Vad skriver han till? Hvor det som ska vara orrvätchen, eller edruer och orrvätchen? Och hvor det som tickare motståndare? Ja, men till det tryggvande. Han skriver till det tryggvande och säger att de har en motståndare som är djävulen, som gånger som en öjlande leiva och lojtar efter hver han kan glöpa. Det är så inlysande att det är det tryggvande som skulle vara värden för att inte vara glöpt av djävulen. Till babsar. Att det gör en gammal, inte gör näkran, inte allvarsår är allvarligt för en babsar i Bibeln. Utan till att han kan snava och inte vara i samfällag med Herren och missa lön, missa sådana kronor och annat. Men frälsarna, det kan du inte missa. Jo. Det kan du vust. Hikk efter luknelsen om samannen. Luknelsen samannen sier til at sunt fall du vet ser fyra sløyen av mottakaren. Som hørte og tog vi og tro. Hørte og tog møte og tro. Men bare og gjennom tog. Ta som motgångt kom, så bär det ikke frukt til fullkomningar og til fotle fra. Og røndar tog fotle fra. Og tog at det hadde ikke dypt av målt, men det tog i møte og tro. Men bare og gjennom tog. Ja. Og til det her, og hvert det her, ikke at det var døpt av målt, det hjärsta. Det hjärsta. Det stand stendet her at de tog møtet og gømte det under gaven hjärsta og sånt. Ja. Ja. Lukas 8. Vers 4. And when much people were gathered together and were come to him out of every city, he spake by a parable. A sower went out to sow his seed, and as he sowed, some fell by the wayside, and it was trodden down, and the fowls of the air devoured it. And some fell upon a rock, and as soon as it was sprung up, it withered away because it lacked moisture. And some fell among thorns,
and the thorns sprang up with it and choked it. And some fell on good ground, and sprang up, and bare fruit an hundredfold. And when he had said these things, he cried, He that hath ears to hear, let him hear. Så forklarer Jesus det fra vers 11. Now the parable is this. The seed is the word of God. Those by the wayside are they that hear. Then cometh the devil, and taketh away the word out of their hearts, lest they should believe, and be saved. Så de som tryggva, de vera frelst. They on the rock are they, which when they hear, receive the word with joy. De høyra og de tekur móti. And these have no root, which for a while believe, de tryggva. De høyra, de tekur móti, de tryggva. And in temptation fall away. Det vil si at de tekur móti, de høyra, de tekur móti, de tryggva, og de falla fra. Det vil si at de stegi. De falla fra sin støvu. De falla fra kvarjon, fra trunne. Så de har ikke råd, og råden har vi hjärsta gjerra. And they which fell among thorns are they which, when they have heard, go forth and are choked with cares and riches and pleasures of this life, and bring no fruit to perfection. But that on the good ground are they, which in an honest and good heart, having heard the word, keep it, and bring forth fruit with patience. Det er vi hjärsta gjerra. Og råden, dugden av råden, det er hvordan negv to ruttar og rønsar ut, og gjev rum, og heldur affram. Vi er letta Guds ord vaska det, vi er letta det rønsa det, vi er letta det bera frukt, vi er daglig at lesa Guds ord og bia, og liva i Guds nærvero, liv inn til Jesus, så vil det bera frukt. Men øyne av sin balkon her, de høyra, de tekka møte, og de tryggva øyne tøy, men falla så fra, og til årsak av tøy at de har ikke året ikke sli no djupa råd ut tåra hjärsta, og så glömmer det, de vil ikke verande, de hanger ikke vi, og så falla de fra. Men til her, og vi skulle være som en sørste balkeren, som har en gaua mold. But that on the good ground are they, which in an honest and good heart, som i en ærligun og gauun hjärsta, ta de hava hørst året, varvøyda det, gøyma det, og bera fram frukt vid tolmau. Vid tolmau, det det ut og det inn, utan at djevast, utan at falla, utan at bakka, men at halda affram og fylgja Jesus. Det det som man må gjera, og det som man må avgjera at gjera. Men utan Jesus kunne vi ikke. Det han. Det det aller viktigaste, det vi hava han tjåkon. Ja. Og at hava konstant samfla vi han. Johannes 15. I am the true vine, and my father is the husbandman. Orsaka med, men jeg sitter her vi ensker King James, jeg sitter her stålen. Først, hun ligger i våra borgen her, og nu leser jeg altså vi ser her.
det måste bara taka vi. Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away. Han tåsar seg sjálvan og sina lærersvånar. Hverja grøyn og mer som ber ikkje avvøkst, teker han borster. And every branch that beareth fruit, he purgeth it. Og hverja grøyn som ber frukt, han rønskar han, that it may bring forth more fruit. Now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Abide in me, and I in you. Abide til verande. Så har vi skrivit under her, therefore it is possible not to abide in Jesus. Annars har Jesus ikke sagt det. Annars det ikke mening givet. Vi må være verande i Jesus. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can ye, except ye abide in me. Ja, vi hørte her i Johannes, i Lukas 8 og Johannes om luknelsen om samanen, at han som hei gaua mål, han bær avvøkst. Som 30, som 60, som 100-falt. Avvøkst. Årsak av årene som tog imot, som bær avvøkst ut av liv, ut av hjärsta. Og her tog seg Jesus om til at han vintræ og videre grøynene. Vi skulle være verande i honom, og så vil vi bære avvøkst. Og bæra vi avvøkst, så vil fægeren, vinkarsmæveren som fægeren, koma og rønns okkon, snittra ting vekk, som ikke øya vera, fyrir at det skal vera, fyrir at vi skulle bæra mer avvøkst. Og hva den snittringen jo det ting som fåra. Vi leser om det i Hebreabrevnen 12, at vi skulle seta fra okkon syndena, og hverja byrje som så lattelige darvar okkon, og vi trester renna skøye, som fyrir okkon sett. Så seta syndena av, og hverja byrje som darvar, det det som fytler, det som tinger okkon, det som gjør for tre, og det som vi letta fytla og jakra løyve, det tekker plass til ørentingkon. Jesus sier, du kan ikke tjene gode og mammon. Gode og mammon, kan ikke tjene, det vera, det hva du lever for. Du kan ikke leva for mammon og være en tilbyggere av gode. Du måste leva for god, og være en tilbyggere av honom, og hitt, da må alt komme i ærerettjo. Halleluja. Halleluja. Ja. I am the vine. Yeah, the branch cannot bear fruit of itself except it abide in me. No more can ye except ye abide in me. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me ye can do nothing. Ja. Du skal ha samfunnet vi Jesus. Ikke samfunnet vi grøynene. Vi en løydel kvistur og en grøyn. Jeg vil samfunnet vi at det tryggvandet her. Jeg sitter her og nei, kjenner du Jesus? Han sier om til at du skulle være du mer. Tid grøynene vintreie. Det ikke spurninger om å være en grøyn, og en grøyn, og en grøyn, og en grøyn. Det spurninger om å være oi Jesus. Jeg har ofta sagt det. Men blekar i fangsel for trunna i Siberia og Korea og i Estlandshalds London om det var kommunistisk. Vormbrand og man har hørt om at her, og jeg vil se en film som heter Korset i Kina, utgivet av Proklamedia i Norra, og 4 timmar lengre filmer om undergrunnskirkene i Kina.
men var i fangsel i 20 år, hadde ikke samfunnet med nekran, men hadde samfunnet med Jesus. Og kom ut at du lykka sterkir, og lykka vel fyrir andalige som der tar vare for 20 år siden. Kvoi? Ja, men nalvastongren var tjekk rattan ved. Tar fått ikke fra at du ikke langt hadde samfunnet vi en halvtrusje andre tryggvande. Nei, det er Jesus du skal ha samfunnet vi. Og så skal det ikke, det har vel langt sagt, at du skal helst ha samfunnet vi andre tryggvande, men så skal det være andre tryggvande som du lykkes sinne over vi, og som du har det godt vi, og som det er oppbyggelig at du er sammen vi. Er det elvda til tvøydrott og tvøystøv, og til det ikke er øyne, og det egentlig føles som at her er tvær balkar her, ja, så er det egentlig tvær måneder. Til lukka for at hva skal tid tryggvast nær, tid er det sålet nær, ferdig bare ut, fært kunne dere egna, og bærer så frukt her, og fløyrfalde til som tid sjølve er og tryggva, og så får vi tenda vi inn. Vi kvart er til lukka for at. Jeg har ikke samfunnet med folk som brukar Bibelen til alle viktor. Jeg røver ikke. Det er skudd i arbeid. Det skal være, hvis grunnloven ikke kan standa og være røyn og bøyn og rødt, så kan alt gjøre det samme. Grunnloven, Guds ord, det som vi bygger av. Det skal vi gjøre det. Ja. Så sier Jesus her, i vers 6, if a man abide not in me, if a man abide not in me, ja, så er han hever vært i honom. Men hvis jeg med ikke være værende, hvordan da? Han faller fra. Han fer borster fra Jesus. Men så var han annet for oi Jesus. Og en som er oi Jesus, han tryggvande. Han har hørt til ikke møte, og han har tro, men så var han ikke værende. Han faller fra. Han får ur. Men det er så bedre. If a man abide not in me, hette det som Jesus sier. Skulle vi takke Jesus for fullt? Sjølvande. Det gjør jeg i ødelen for ham. Det er øyder til å gjøre øysene. If a man abide not in me, he is cast forth as a branch. Så er det, han der grøynen var jo Jesus, men så var han ikke værende til å si hun detter av. Så var han blekka ut som en grøyn. And is withered, og fallnast. And men gather them, men saunat her, and cast them into the fire, and they are burned. Det var saunar, og det var kastar elden, og det var brentar. Altså, og hva er det som er brent? En pastor av menneskene? Nei. Hva er denne grøynen? Det er mevor. If a man abide not in me, he is cast forth as a branch. Så mevoren er som en grøyn. Er vån tre tider grøynan her. Så er en grøyn, tort en grøyn. Det er til å være en grøyn som er vært i Jesus, men som ikke blir avvøkst, og hun detter av, og menn savner der sammen, og ter være brent der. Hver var folk brent? I helvete. Hever to vært tryggvande, men hever vent Jesus og bætje, og ikke fylgja honom, og hever avnokt han. Så er du fallen ur, du er ikke langt i trænen, og du er savna opp, og du er brent i høyt og hul helvete. Og kom så ikke si til at personen var angående frelstur. Jo, han var i trunne. Han var i Jesus, men han bærer ikke avvøkst. Han har ikke godt hjerte. Han bærer ikke avvøkst. Hvis vi samarbeider her vi samannen, og tar fyra sløyene av hjørsten. Hev to et godt hjerte, gjev Guds ord gator, akta da, fylg Jesus, vær en gjerar av årene og ikke en høyrar i øynans,
og her vi svøyger du til sjálvan. Nei, gjer det som Jesus sier. Halleluja. Cast them to the fire, yeah, and are burned. If ye abide in me, så du if. Jeg har skrivet utanfor if, conditional. If, en trade. Du måst være verande i honom. And my words abide in you. If ye abide in me, and my words abide in you. Det det som alt reiser om. Det at høyre året og gøyma det og minnast det og livet etter det. Så du i Jesus. Ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you. Herein is my Father glorified, that ye bear much fruit, so shall ye be my disciples. Høyr. Det sånn når i heimen det er til verre at en større part av pinsa fløyen blivit spiltur korruptur. Det fullt av falsklæraren og i middelen pinsanar det florerar. Men det gjør ikke det til åndsjes at kvitsunde kraften her til okkar i det om man kan oppleva den. Vær to en rattryggvande, rattlærande kristne personer som har sanna vittnesbord og lærer ratt. Og fylg ikke falsklæraren, fylg Jesus, fylg til góða hirðanum, fylg til góða hirðanum. Og det ja, det som jeg skulle si, Janne, kom til å si det, det i ødelen for i Amerika, og nekva stand en stor utvandring, et exodus, en utfer, ut ur korruptum, pinsa, møgnhøyden og det. Og hver fer man så, når man fer lust etter John MacArthur, og så kalvinisten, du vet, og så arma vi det av, så fullt av pinsafolk som hever heilig andans døp og kraft og liv og alt det, og det blir bare til kalvinister den fire. Fra øyne fløye, så får man får en del, du vet, vittløyter av omkring fastlæreren, omkring pengagrusen, Kenneth Copeland og Anna Satans brass. Og så får man ivrom, og får det av hinnemene. Nei, ja, Satan, han en Satans falsklærare, så ta fløyder jeg tror, Kenneth Copeland. Så ta fløyder jeg tror. Nei, fylg Jesus. Hekk. Og Johannes 20 her sier Jesus om seinar og seg sjálvan. To him the porter openeth, and the sheep hear his voice. Hva til å kjenne rødt og lærerne, og høyre, ja, hatt sannløgjen. Hatta, Calvin, John MacArthur, nei, ikke sannløgjen. At choppa av det av, at lurt av ikke etter. Nå fylgja vitt, hun lurt etter angrunn, hendinga sånn der, du varst, vi kan lurt etter imson, men hva Jesu rødt? Til tala som samsværer vi Bibelen lærer og tala som holdt til Jesu rødt. Ferdig det av handa ved, så det ikke han. Ferdig det av handa ved, så det heller ikke han. Så vet må og det og Jesus sørste tog være utner bibellesere, kjenne okra Bibel, og kjenne Jesu rødt, og ikke fylgja løyesvøgnen, og ikke fylgja øren. Vers 4. And when he putteth forth his sheep, his own lese til alt. Verily, verily, I say unto you, he that entereth not by the door into the sheepfold, but climbeth up some other way,
the same is a thief and a robber. But he that entereth in by the door is the shepherd of the sheep. To him the porter openeth, and the sheep hear his voice, and he calleth his own sheep by name, and leadeth them out. Han kallar sin egnu segi við navn og loydar ut. And when he putteth forth his own sheep, he goeth before them, and the sheep follow him, for they know his voice. Jeg har sett det ute av YouTube at onkel folk stande her og råpa til seien vår, kom, vi tar med her, seien vår, hikk onkel bare her, stender her og etter græs, og så kommer seiamæren, hyren her, og han gjør et lite råp, og seien kommer, alle 200 seier kommer rennande her på at eta fra honom. Og hatta var han som øyrokken. Han høyrer vidt, og at du høyrer slett ikke. Det her du måtte være da. Og det ikke at høyre omkring mystiska rødt inn i utøyne hjärsta. Ikke så løsene sagt at jeg avnokte til at høyre andas rødt taler, men det skal underleggjast ratta lær og ratta trygg som byggest av Guds år. Hever du terratt og hever samfunnet ved god dagliga og hever en øyen bibellesare og lever dåliga i bøn og ui tui høyrer Hellig Andans rødt, så det Hellig Andans rødt, så det Jesu rødt som talar personlig til tøyen, og det kan hun gjøre, sjåan det kan det. Men at det fatt legger Bibelen av hytlene, djevest det her et edruligt ordentlig bønarløy og bare, du varst, meditere, et eller annet bier, et eller annet sort, øylen er gått lovsang, og høyre røtter, det er ikke alt da. Det kan byrja rett, og det kan være holde i anden, men så det er øyla kjøtt at det er for det, det vil jeg. Vers 5. And a stranger they will not follow, but will flee from him. Ja, vi flytja fra Kenneth Copeland og Kenneth Hagen og Pinsa Pengagrøyson, som flikvar vi privatflikvaren og snakka bare om, ja, at du tar tale ikke utan å ta som pengar, og du skal djeva til torrara. Nei, det lurt ikke slett etter. For they know not the voice of strangers. This parable spake Jesus unto them, but they understood not what things they were which he spake unto them. Then said Jesus unto them again, Verily, verily, I say unto you, I am the door of the sheep. I am the door. All that ever came before me were thieves and robbers, som paven i Rom. Joel Osteen, Smiley Joe Osteen, han er sluikur. Kenneth Copeland, han er en sluikur. T.D. Jakes er en sluikur. Joyce Meyer er en sluik. Og en heks. Hon er en heks. Du, hva ser man disse folkene gjøre? Næste løter så sitter de og snakker vi Oprah Winfrey, som er en New Ager og en gandakjettling. Og snakker om hva det har til felaks. Ja, det har vært til felaks. Det har samme anda. Det har samme falska satans anda. Det hva det har til felaks. T.D. Jakes, Joel Osteen, og Kristni Baugandlen her nere, han selgde alt dette satans skramble her nere. Stod i høylen og vinduen, alt bare smult, bare snakk om, fylg Jesu, og han vil gjøre det rykan. Brenna der, fotta det av. Skrampel, total skrampel. Og det fikk jeg en opp for 2008. Det har vi vita så igjen. Ja. But the sheep
did not hear them. Tar sånn og sier nir, høyre ikke det. Og så kan man være vittløyter og gjerne tøy og fylgja sånn som at her, men det alltid, det akkur som gne. Jeg ikke fri for sånn her, det gne her. Man, og det så det til at det være så oppri, så glæver og at her, og vant akkur godt, og alt oppumpa og så tvart. Men og i bådskapen og i alle som gang fyrir seg, så har man ett land her som sier at det ikke ordan. Og man hører det, men det bøyder ikke av, tror jeg man egentlig vilstur. Men så hender akkurat, og så kommer man her til at man bare sitter ansam alle ved Bibelen og gjerne tog, og alt klarnar atter. Eller man ser omkrar dokumentarer som avdukat her, og man ser, og det vil avduka punkt for punkt, disse vittløyngarna som og ganga fyrir seg det. Og så fer man egen i oppleten, og så, når jeg har det her, må jeg passe på. Og så fer man omgående ta meg inn atter. Ja, pengagrusar, ja. Halleluja. I am the door. By me, if any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture. Ditt nær, omvis med, nekra med gonger inn, han skal være frelstur. Og skal ganga inn og ut og finna bøyte. Som man sier, finna bøyte eta. Eta hver, og hvert eta bøyte, det som Jesus gjør okkom. Av sin åre, så at ta Jesus gjør åre, så åre og anden arbeider alltid sammen. Åre kommer inn og opplyser, og sier sannløkken. Heilig anden er det sannløkens ande. Utan sannløkken kommer inn og lyser, og liknen vil avduka, og hon vil utefrist, så kan heilig anden ikke bygge her. Han bor ikke i falsklæro. Han som fylgjer falsklæro, han hever kvørtje feiren etla sonen. Det sier 17. Johannes brev, vers 9. Han som ikke vil verande i godslæro Kristus, hever ikke kvørtje feiren etla sonen. Men han som er verande i Guds lære Kristus, han hever feiren og sonen. Til heilig anden sannløkans ande. Du må kjenne og tryggva og fylgja og vita sannløkan. The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. Hatta gjerra der alt tøymeligt, hese pinsaner. Ja, djevelen kommer att stjäla, djevelen kommer att täcka. Och så det bara vad det har mist av det tøymeliga. Og Gud vil gjøre det alt atter, og jeg skal be for det, vi skal trykke oss ned, lese seg bøyden her, og Gud vil gjøre det hatt, og nu skal det for ganga godt til det atter bror, og jeg skal legge hendene du skal få, altså, nu skal det for ganga vel til det her, du skal for at ordentlig få framgångt, altså. Blå røyker. Det som Gud vil, at du skal bli røyker. Så snart gjerra der bruka kristen løyve til materiella framgångt. Hatt flikkvande, eller dundrande falsklæra. At det er den ringaste falsklæren som finst. At det verre enn øynefrelster av frelster. Og hadde det som nekve pinser i det flutje undan til det deia trykt av oss. Og suttje i Guds åri at det passer slett ikke. I am come that they may have life. Yeah. And that they may have it more abundantly. Det er ikke lov og ivla bare sånn at bare det suttje alt ut i tøymelige. Hva lov?
til at hava andan, heilig andan, og hava Guds liv sjálft og i yvirfløv. Og du kan godt hava liv og i yvirfløv og vera rygur og i gode og sitte i fangsel i 20 år, som Rikard Wormbrand og som de kristne i Kina. Og du kan godt vera milliardærer som Kenneth Copeland og i USA og jeg trudjar privat jetflygvarar og en allmektiga borg. Men det er steindeier innvendiga. Og som T.D. Jakes og Smiley Joe Osteen og Tabrasi her. Angar respekt for dem, ikke inn i eia. Ja. I am the good shepherd. The good shepherd giveth his life for his sheep. Hik? Så det sånn Timotheus. Halleluja. Timotheus. 4 Timotheus 6. Ja. Hik, 4 Timotheus 6, 3. If any man teach otherwise, and consent not to wholesome words, even the words of our Lord Jesus Christ, and to the doctrine that is according to prosperity, no, according to godliness. Nekkar med lærer ørvuse, og jottar ikkje til heilsom år, eller fyrir heilsom åren, enn til åren vår Herre Jesus Krist, og vi godslærerne som samsvarende ved godlig løyga. He is proud, tar en hastaur, hukmauir, knowing nothing, og void ontjer, han skraltaumur, but doubting about questions and strifes of words, whereof cometh envy, strife, railings, evil surmisings, perverse disputings of men of corrupt minds, and destitute of the truth, spiltar oradrotter av mannen av spiltun hoen, og øya søre for sannløganen. Supposing that gain is godliness, tar halda til at vinningur godlig løgje. Hvis du har funnet vinning, så det tog at du har livet godlige. Det er fullt av slår sånn folk i havnene. Begge klappar og pinsar. Jeg har sett det utom alt. Supposing that gain is godliness. Hva sier han så vid Timotheus? From such withdraw thyself. Fra slukun hevd i undan. Hattast lænen her skal du trekja det atterfra. Antja vi at her patja gjerra. Evan sa kustas muligst, og let seg funnet ui, og tåsa så mjukt, til bæra for jeg dara og for jeg vittla. Men så sier han, but godliness with contentment is great gain. Godlig løgje. Han akkurat tås om et her, at vinning, som vi halda til at vinningur likvi godlig løgje. Så er du, egene til at de bare på penger, ikke god og godlig løyga, og Guds liv. Paulus setter fangsel og skriver i 2 tringar av Nya Testamentet. Hei hans Guds liv, hei hans liv i overfløv, han hei til liv som alt reiser om. Livde han i sus og dus, nå er han til åndkje. Kanskje han 80 akkurst, kanskje vi Timotheus gamta fyrir at ta void man ikke.
Men det slett, og det er alt kopp og høtte. Man gjør det andalega til tøymelitt, tøy man hever egin i å hesa, og henda heim, tøy man vil heva det som heimen kan bjaua. Man elskar slett Jesus, man kjenner han slett ikke. Copeland. Supposing that gain is godliness, from such withdraw thyself. Så sier han, but godliness with contentment is great gain. Men godlig lodge vi nøgdsemme. Content, are you content? Du nøgter? Nøgdsemme. Nøgdsemme vi kvært. Det som du hever. Altså, hva du kvært? Jeg byggvisar krøysen her. Jeg har jo en bil som køyrer. Jeg får jo løn som betaler. Jeg er ikke sjuker etter, nå skal jeg ha hatt, jeg behøver ikke. Det vil ikke være. Godliness with contentment is great gain. Han har kan ta som gain her, point. Som vi halter til at gain is godliness. Nå, så sier han, men godlig løgje, vi nøgtsem, lær det godlig løgge, og lær det nøgtsem, så du finner miklan vinning. Vinning? Jeg har ikke finnet. Jeg har ikke. Nå, men det er ikke tøymelig vinning han tåsar om. Han tåsar om evigt røygedømme. Han tåsar om til å være røygur mot veges gode. Det er ikke penger å gjøre. Ikke. Det er ikke kjækken vi. Så sier han hva gjør det her. For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. Ikke. Du bare ikke inn i heimen, og du bare ikke vet der utater. Og det som du hever i middelen til du komst inn, til du først utater, det er til dagsens, det er til livsens oppihalt. Det er for at du kan liva. Og djevel god der negv, til at du hever en tjenest, og brukar det så til det. Det er ikke bygd der en borg for 20 millioner, som vi ser her, pimpaner, prosperity, pimpaner, gjerra. Hver i halte tar færra, og i høyta hola helvete. Joel Osteen, Kenneth Copeland, T.D. Jakes, færra og i helvete. Tar du falsklærere? Ja. Så sier han videre, and having food and raiment, let us be therewith content. Og tar vi til å ha mat og klæje, let mokken være nøgtar vi til. Let mokken være, her vi være nøgtar. Mat og klæje. Vi tar oss ikke om en stora garderobe av finaste klæven og ta og ta sleia bil. Vi tar oss om mat og klæje. Hva forklarer han her? Han forklarer nøgtsemme. Have to godelig løyga og nøgtsemme, så det finnes jo vinning. Dette stender altså i Bibelen, så der. Og dette er altså en lærer, dette er altså det som du kan sutte og lære og taka ur og si at dette er så, dette er så. But they that will be rich fall into temptation and a snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. Men tar som vilja vera rujtjer, til det er vi hjärsta gjerra. Er det som du vilt og lever fyrir, så tenner du mamman ikke gode. Tøyn pinsa plottet du erst. Vittløyter. Fullstendiga vittløyter. Takk til og vend om. Innast til ottast. They that will be rich, will til viljen, til som innskja til, vilja til, fall inn i frøsting og en snerro,
og inn i mengar skæligar og mengar favitskutar og skæligar lister som drukna menn og i øyelegging og glætan. Glætan. For the love of money is the root of all evil. Ja, peninga alskurin råd alls ills. Which some having coveted after, som hava gyrnast etter tøy, they have erred from the faith. Tar farne skøyver fra trunne. Copeland, Austin, og ta slæge. Alt dette smøylande her, fina patje her. Tar harri Satan. They have erred from the faith and pierced themselves through with many sorrows. But thou, men tu, vi luja sletjas nær, but thou, O man of God, flee these things, flutja hesar luter, and follow after righteousness, godliness, faith, love, patience, meekness, ikke prosperity. Righteousness, godliness, det var det som han nevnte Johan, godliness with contentment, righteousness, rattvise, til levnavur. Godliness, faith, love, patience, meekness. Fight the good fight of faith, lay hold on eternal life. Her er det løyve, det er evige løyve som du skal gripe om. Whereunto thou art also called, and hast professed a good profession before many witnesses. Så er det 8-3. Det er sånn at jeg tåse, så ta kjemur her innanfra. Nu er det her. Sånn at kjemur det. Alle andre sier bare, hvor skal jeg ta telefonene og gjøre et innsle andre først. Tog jeg at, ja, det er bare det som jeg skal gjøre. Jeg vil hava det halvbjerga igjen til himmels. Om du hever en touchkrown i lomman eller ikke, eller ikke, eller hva som helst. Det kommer ikke sætjene vi. La det ikke kjelde folk ikke vidløya det. At det er penga patje her inne. Tudgen. Paulus anvender anga meningjøyd om at jeg var tudgen. Han blir det djeva som det selv har sett seg fyrir hjertasinnen. God elskar glean djevara. Og lat einhver djeva som han, ikke av tvingsle. Ikke til han føler seg nøytan. Men det er nøya folk. Det som gonger fyrir seg i meningjøydene det er hverskje mørla minni enn penga avpressing. Av fyrstu skuffu. Jeg setter meg kjadkom. Skal du vende om? Kjeldefølge, og løfsens år, og varsel nyast. Pauli, Søymen og alt hit. Falsklærande klottar. Hikk, 17 Peter 2. But there were false prophets also among the people, even as there shall be false teachers among you, who privily shall bring in damnable heresies, even denying the Lord that bought them, and bring upon themselves swift destruction. Ta gera ta avnokta frelsovegen, den evangeliska sannkristna frelsovegen, at man vil frelst ved høyre evangeliet, og
vi trygg och jottan och vi trygg av Jesu fullgjorda verk och vi jottan vid munnen att han är ens herre och frälsare och så när man frälster av nåje utan en prästaskap utan sakramenter och allt det. Men vad gör det där? Ta för undra till pavan. Det att avnokta att trunna man hever. Till paven är inte att trunna. Han ständer utanför trunna. Och all pavakyrkan som hon är. Bring upon themselves swift destruction, yeah. And many shall follow their pernicious ways, by reason of whom the way of truth shall be evil spoken of. Det som händer i det. Det att Jesu namn vill öjelspotta. Tog att heimeren ser att dessa svaglödna som gånger för sig. Att penga gruskøytna och penga bådskapen till pinsen och allt det här. Och det som händer till det att Jesu namn vill bara spotta. Vi är illtala om. And through covetousness, havesjuko. Och jökunen havesjuko, shall they with feigned words make merchandise of you. Han tåsar här det skulle komma svika profetar upp, och tar det där. Och jökunen havesjuko skulle tar vi falsa von åren gera handelsskap ur tikkun. Det som du gera. Whose judgment now of a long time lingereth not, and their damnation slumbereth not. Hvers dømur nu fra lengar til dralar ikkje, og torra heldøming durvar ikkje. Austin, Dopland og Jakes at høyden i helvete. For if God spared not the angels that sinned, but cast them down to hell, and delivered them into chains of darkness, to be reserved unto judgment, and spared not the old world, but saved Noah, the eighth person, a preacher of righteousness, bringing in the flood upon the world of the ungodly, and turning the cities of Sodom and Gomorrah into ashes, condemned them with an overthrow, making them an ensample unto those that afterwards should live ungodly. Så han sammanber det som god gjorde vi önklarna som fotlo. Och dömen som var av Noa-döven. Och dömen som kom över Sodom och Gomorra. Och han tåsar om sig svikarprofeten som för komma upp, som skulle avnokta herran, avnokta trunna, avnokta frälsotrunna, avnokta hans era fullgjorda verk av krossen. Och säga att han dog i andaliga och måtte pynast av djävulen i helvete. Hatt inte Jesus. De som lärde att Jesus dog i andaliga och han blev ändrefödd andaliga, tar en annan anda. Tar en djävul. Och hatt läraren till Kenneth Hagin och Kenneth Copeland och öllum tog pinsa flöjen som fylltas ner. Det var en annan anda. Själv pinse, men jag identifierar mig vi Leonard Ravenhill. Jag identifierar mig vi onklar avsar pinsar. Ja. Ikke kvann som helst. Slett ikke. Nei. Ja. Halleluja. Ikke kvann som helst, nei. Ja, navn gleppa meg først. Så hervelig ved navnen. Jeg husker om han er i New York. Korset og springkniven. David Wilkerson. Så att vi ska bara komma snart så är det här. Det är där bara att hade jag har så öliga militärt rävliga avgörs så rävliga fast och sånt där. Och knappt så är onkelting veck, men det är det här. Och Ariel Edvardsson han stod på
Og Reinar Bonke, han stod det. Så det er som sanner pinsar. Sanner. Og The Jeffrey Brothers, og Wales, og vetjengene, og valisiske vetjengene, ta og 20, 30, 14, tar døy sånn til 14, så du pinsakraften, her kom veldig kraft og en vetjeng virkelig av gode. Men så er det akkurat som rembingar, somt for kaos, men somt heldur, somt rætt lærst og heldur rætta læru og hever sannlagans anda visser og sannlagans læru og fyrir frameftir vi kraftene sagt du. Ver to en slukur, for en slukur vil vera, og har en signat til tess, vil jeg formar nottra. Amen. Det som så rævlig alvorligt viser lærerne til pinsen. Her som fløyen, man kan ikke se pinsen, det er ikke alle pinser som lærer til her. Her som farner ut i pengabåskap. Fred R. Rice og Austin og Papi Austin og det börjar vi Hagen. Hagen råten til alt det her. Og så sa du Copeland. Frukten Copeland. Howard Brown. Jeg var ikke alle der som falt der. Kan lust at onkel det var man damer somt som der sier tog at tar trykk på andans kraft og andans dåp og nøyga og når det og men så færa det var. Og her som der egentlig færa det og her som man ser til at tar har en annan Jesus og en annan anda til at tar egentlig læra til at Jesus døy andalia for nyer og i helvete og ble punslaver av Satan, og da sier enda at han ble gjørd til en demon. Da sier jeg gav något. Så er det å si at det er en part av frelseversen, så er det gjerne. Nei, det var fullgjørt av krossen. Jesus uthelt sitt blå. Og til betalningen, han berg blå ut til himmels. Og han løy deian og i likamenen, og så fører han oi og vi andanen, og prætgar fyrir andanen og i varvarslo, og i paradiset. Han fører nyer til helvetes, ja, men helvete var 2 kømer. Han fører nyer her og prætgar fyrir andanen og varvarslo, og ta han røys opp, ta han tøyr, andaner av dem som var gøymt her, visser opp til himmels. Og tar han røys opp, men han røys opp at vi liklom deians og helvetes. Det var tog at han døy. Så er det tog dørst. Og i likamenen. At menneska dør likamenen, så er menneska dett. Hvorfor anden? Anden tar deier? Anden ikke deier. Men det at vi sier at mennesker kunne være andalige deg, det tror jeg at de tar andi hever ikke samfunnet vi god og jøkken trunna av Jesus og jøkken Jesus. Men Jesu andi døy aldri. Han ble ikke endurfødder. Han ble ikke punter av Satan i helvete. Han ble ikke endurfødder. Han ble ikke gjørt til en demon. For han hadde demonisk, blasfemisk læra om sjølvan Jesus hva sjálv frelsan og inneber. Hatt en læra som oppfunnen av Satan sjálvun. Hatt en læra av et anton. Og hatt ganger hånd i hånd ved den vemmelige pengakristendom tjadom. Det kunne øya det. Det kunne øya det. Jeg lurte etter heiken og les heiken inn i middelen, men ta i lust etter, det var akkurat som at i hei akkurat, man sier det enskund, I didn't have a check in my spirit. Og til anna vær, her nekka som ikke i ordan. Vi andan her, og vi mannen her, hva det og ödlun tog, ödlunasen her. Her nekka som vær,
Akkurat som her satt en floa, altså. Og jeg har vært altså etterfylgjer av heiken. Vi undergiven han, bare lusta, men så, du vet, alt det som han gjør, alt, høyre han, og sutje han, og høyre han flenna, og alt, et eller annet. Et eller annet, ikke Jesus. Og så ser man Joyce Meyer og Kenneth Copeland og de som kommet ut fra honom. Hva er det lære? Blasfemiska sataniska lære. Gåtesta iver høver, ikke langt jeg vet apatja gjøre. Det kan ødelvendt om. Det er det. Amen, amen og amen.